Slutt. Jeg blir med på video. Du har vært med. Jeg blir med en gang til. Nei. Nå er det sånn. Au! Slutt! Jeg skal tenke på hva jeg skal si. Jeg skal bare tenke. Vi skal sende denne videoen til YouTube. Jeg skal drøkke. Kommer det til alle? Ja, alle kan se det i hele verden. Jeg husker hva jeg skal si da. Men Nora, jeg skal bli med Nora hjem. Altså, nå har jeg sagt det jeg skulle si. Ferdig med videoen? Jeg skal bli med Nora hjem på lørdag. Da er det 7 dager til. Nei, 8 dager til. Og da skal vi spise godteri. Og jeg håper vi får gå til gymsalen med konkurranse. Mariachi-band. Og vi skal på konkurranse og på konsert. Det er på skolen. Det vil jeg støtte om alt sammen. Ferdig. Ferdig med videoen.